Her sykler Geir Forsberg inn de siste få meterne som runder av hans 24 timer lange sykkelritt rundt Karmøy. I over 600 kilometer har de slitne beina hans trødd inn i overkant av 200 000 kroner til Røde Kors. Nå er jeg bare veldig letta at jeg klarte å stå i det. For jeg visste at det var en veldig så stor mental øvelse som fysisk, og det viste seg å stemme. Jeg var veldig sprek nesten hele veien. Men jeg jobbet litt med hodet, og det kom tanker i natt. Stupmørkt og lenge igjen, og selv om kroppen var fin, så blir det så massivt når du skal holde på så lenge. Men nå i etterkant så er jeg bare unnsigelig lykkelig og glad for at det gikk bra. At jeg ikke, for det lå jo litt i posten her. Det var jo ikke bare noe jeg gjorde for egen skyld. Det var noe som skulle innfris. Og jeg er veldig glad for at jeg greide det. Jeg var aldri inne på tanken på å gi meg. Men jeg tenkte, noen ganger da det var 10-12 timer igjen, så lurte jeg, hvordan skal det her gå? Altså, men som sagt, det var ikke fysisk. Det var, og da vet jeg jo litt om sånt, for jeg har drivet med litt ekstreme ting tidligere. Så det handler om å være i sin boble og prøve å få positive tanker. Og skyve bort de negative. Og det har jeg lært meg litt til gjennom langt liv, idrett. Ja, vi er jo mektig imponert over innsatsen til Geir. Han er jo laget av stålmann, og vi er ydmyk og utrolig takknemlig. Per nå så er det jo kommet inn over 200 000. Det betyr jo utrolig mye i forhold til den jobben i hjelpekorpset utfører i forhold til den støttefunksjonen vi har opp mot myndigheten. Det er snakk om utstyr, det er snakk om kompetanse, det er snakk om en sånn liten simpel ting som drivstoff. Nå er vi på høgge og mer beredt økonomisk til faktisk å stå og løpe ut året. Innsatsen fra Geir, fra Skar, fra bilgummilagret, fra våre egne. Det har vært enormt av døgnet her. Det er bare å ta av seg hatten. Jeg har ikke ord for hva dette her betyr og hva det har vært for noe for oss. Jeg er jo veldig ydmyk for det. At jeg med min sykkel kunne klare det, samtidig som jeg fikk tatt meg ut og gjort en stor utfordring på egne vegne, så var det noen andre også vant på det. Og det er jo vinn-vinn. Så jeg er veldig, veldig glad og takknemlig, men også ydmyk for at jeg fikk lov til å gjøre det. Ja, det har vært helt fantastisk, de Røde Kors-menneskene, hva de er laget av. Som gadd, og i ulike biler, de hadde en hel del biler her, og de kjørte ut, fylte opp de, og de sto på de underligste steder i svarte natta med flaggene sine og ropte og kauka. Ja, det var ubetalelig og så motiverende. Fantastiske folk, og jeg er så glad for at det er de som får disse pengene. Men jeg vil også berømme mine arbeidskollegaer her, Jarle og staben, altså alle som har jobbet på huset her, har bidratt voldsomt til de også. Både med dette her, men også ute i løypa. Så her er det mange som har bidratt, og mange som har gjort en kjempejobb dette døgnet. Vi har jo fått planlagt bra, og prøvd å tenke alle mulige sikkerhetsaspekter, slik at han skal føle seg trygg. Han skal ha et fokus, og det er å holde seg på hjul, og se veien, og så skal alt rundt ham bare fungere. Så vi har liksom lagt en god plan for han og samarbeidet bra med Røde Kors for å ivareta sikkerheten hans. At han aldri er alene på veien, så det har fungert kjempebra. Nå kan vi egentlig senke skuldrene, at det har gått veldig bra. Og som Ellen sier, sikkerheten har jo egentlig vært høysete, og at det ikke har vært noen slags form for uheld eller skader. Og ja, det er sitt jord, målesett. Hva har det beste øyeblikket vært? Det var å komme inn her og se alle menneskene som stod og klappet. Og vite at, yes, nå er det ikke så og så langt igjen, men nå er jeg der. Alle de menneskene har liksom blitt tatt imot sånn, det var verdt det. Og så er det store spørsmålet. Blir det tradisjon? Nei, det blir ikke tradisjon. Jeg gjør ikke dette igjen, men jeg er veldig glad for å ha gjort det. Men jeg kjenner ikke at jeg skal slutte på det her. Det var bonus in a lifetime-greie for meg. Så jeg gjør ikke dette på egne vegne, med mindre det blir et tilsvarende opplegg, men
Men jeg tror ikke det, og jeg... Nå er det i hvert fall feil å spørre meg om det.